Sveinung Hølmebakk sanger og låtskriver, og kanskje kjenner du han som en av de tre i sanggruppa Nordic Tenors. Men han har også gitt ut flere soloalbum, og i dag skal vi ta et blikk bak en av sangene fra en CD som Hølmebakk ga ut høsten 2018. Men aller først nå så må du si litt om deg selv, Sveinung. Du oppvokst på Karmøy, bor i Kristiansand, og så skal du få lov til å tilføye resten selv. Ja, født og oppvokst på Karmøy, det jeg jo stolt over. Og så har jeg jo vært litt rundt forbi Oslo, Trondheim og studert, bodde mange år i Bergen. Men så endte jeg jo til slutt i Kristiansand. Og her har jeg bodd siden 2006 og trives veldig godt i denne byen. Og gift med Anita. Gift med Anita, og vi har tre barn til sammen og har et veldig godt liv her i Kristiansand. Og så sier du at du har bodd litt forskjellige steder, for du har studert, du har bodd i Bergen, du har bodd i Trondheim, og da er det snakk om sang- og musikkstudier, ikke sant? Ja, jeg begynte jo, altså min ambisjon når jeg gikk på ungdomsskolen, det var å bli pianostemmer. Fordi jeg kunne ikke noter, så jeg tenkte, jeg hadde lyst til å holde på med musikk, og så tenkte jeg, hvordan kan jeg holde på med musikk uten å lære meg noter? Jo, jeg kan bli pianostemmer. Så jeg var veldig nær på, men så var det noen som fikk overtalt meg til å begynne på musikklinjer på Skeisvang videregående skole. Og for det var veien kort til musikkvitenskap på universitetet, og senere sangstudier på Grieg Akademi i Bergen. Så da lærte du deg noter etter hvert? Du, jeg lærte meg noter, og det er jeg glad for i dag. Og så er du glad i å skrive både tekster og melodier, og det har du holdt på med noen år. Ja, faktisk ikke så veldig lenge. Jeg tenker at det er vel en 7-8 år siden jeg startet å skrive musikk. Så jeg var jo relativt voksen. Men nå skriver jeg, selvfølgelig har jeg perioder der jeg ikke skriver så mye. Jeg turnerer jo mye, så jeg liker å ha gode perioder der jeg samler opp tanker og materiale. Men nå er jeg i gang med å skrive igjen. Samler opp tanker og materiale. Hvor er det du går da for å samle? Du vet, en trenger jo ikke samle, for det finnes jo rundt oss. Det finnes i naturen, og det finnes i alt det en opplever av positive og negative ting, vil jeg si. Og en går jo gjennom, ja, livet er jo en svingete vei, og det får en kjenne av og til. Høsten 2018 så ga du ut en CD som har titlen «Et analys», men det er ingen av sangene på den innspillingen som har den titlen. Nei, den setningen «Et analys», eller den frasen, den kommer helt på slutten av CD-en, i den sangen som heter «Nicodemus». Og den handler jo da om Nicodemus som kommer til Jesus om natta, og som blir presentert for det jeg velger å kalle et annet lys. Men nå skal vi høre en sang som du har kalt Guds hand. Hvordan ble den til? Ja, den er jo en sang som handler litt grann om tvil. Jeg er åpen for tvil. Jeg er åpen for at vi må kunne stille spørsmålstegn ved det vi tror på. For jeg tror at på den måten skal vi få styrke troen vår. Og jeg ser på Guds hånd, altså Guds verk i naturen, som et av bevisene for Guds eksistens. Og det er det denne sangen handler om. Men kan du kjenne det sånn noen ganger at når du ber, at Gud ikke svarer på bønnene dine, eller at han kanskje gir et annet svar enn du hadde håpet på? Ja, jeg synes der og da, så synes jeg jo aldri jeg får svar. Det må jeg jo si. Men så ser han kanskje i ettertid at jo, men så svarte han. Litt etter litt. Og så, som du sier, så svarte han på en litt annen måte enn det han kanskje trodde og hadde forventet. Kjennes det noen ganger sånn at Gud synes langt borte? Ja, det gjør det jo, og det tror jeg det er viktig å være ærlig om. Jeg synes nok at Gud kan kjennes langt vekke. Så og perioder i livet så kan ting være veldig vanskelig. Men igjen så tror jeg, har jeg tro på denne vandringen, at vi vokser etter hvert som vi vandrer, og vi ser Gud på nye måter, og vi opplever han på nye måter. Jeg tror at plutselig ser han der igjen. Han har selvfølgelig vært hele veien, men av og til så kan skyene dekke litt til for synet vårt.
Du har kanskje svart på det, men allikevel, sangtitlen Guds hand. Hvordan ser Guds hand ut i ditt liv? Ja, den jo der, som sagt, hele veien. Og Guds hånd kviler over meg, den kviler over familien min. Men Guds hånd, den ser mor resultat av i andre, vi ser det i naturen, som jeg var inne på. Så det er på en måte, Guds hånd er, som jeg ser det, så er det Guds tilstedeværelse her i verden. Nå skal vi lytte til sangen, der du har skrevet både tekst og melodi, Guds hånd, men du synger ikke alene her, du har med deg Ingrid Grøvan. Ja, meg og Ingrid, vi studerte sammen på Grieg Akademiet på slutten av 90-tallet. Så vi har vel alle sunget duett før nå, så det var veldig kjekt. Du hørte sanger og låtskriver Sveining Hølmebakk i samtale med Ellen Sørlien.